Menneskene i julestemning. Nei, jeg liker ikke denne tiden på året. Hvorfor ikke det da? Nei, jeg liker best sommerhalvåret faktisk. Mer bestemt fellesferien. Hvorfor det? Det er svært små sjanser for at noen jakter på deg i fellesferien. Du er så negativ, Alfred. Det ingen her som vil jakte på oss. Bare med hyggelige mennesker. Kan du slutte å prate så mye? Jeg blir sliten av å høre på deg. Det gjelder forresten dere som står der og glor også. Det er på tide å gå videre. Nei, Alfred da. La oss heller synge en himmelsang for dem. Nei, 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 jo. Å nei, nå ble jeg lurt. En sang kan da ikke skade. Ok da, en sang. La oss ta det på engelsk, så kan alle turister også være med og synge. I wish you a merry Christmas, I wish you a merry Christmas, I wish you a merry Christmas, and a happy new year. I wish you a merry Christmas, I wish you a merry Christmas.